Vil du se tips som gjør at din PowerPoint-presentasjon ser mer spennende og proffere ut? Da bør du følge med på dette tipset. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. Når jeg ser presentasjoner, ser jeg ofte dette. Flotte bilder som du har lastet ned eller som du har laget selv, og som du bruker i presentasjonen, men som får et litt klipp og lim utseende, som gjør at presentasjonen ikke ser så proff ut. Ofte er fellesnevneren for disse bildene at de har en annerledes bakgrunn enn selve presentasjonen. Og det er dette som gjør at presentasjonen får dette klipp og lim utseende. Å fjerne bakgrunnen på disse bildene betyr ofte at man må kanskje ha litt Photoshop-kunnskaper, kanskje bruke mye tid, og det har man ikke tid til, og de færreste av oss er Photoshop-eksperter. Men i PowerPoint så finnes det en funksjon som gjør dette enkelt for deg. Så i dagens tips så skal vi ta disse tre bildene og gjøre de om, slik at presentasjonen ser spennende og proff ut. Du starter med å dobbeltklikke på bildet du ønsker å fjerne bakgrunnen på. Deretter velger du «Slett bakgrunn» på valget øverst i menyen til venstre. Nå justerer du rammen slik at utvalget stemmer overens med det du vil ha med deg fra bildet. Her kan du se at PowerPoint allerede velger bort mye av bakgrunnen for deg ved å markere den med rosa farge. Velg «Merk områder som skal fjernes» fra menyen, og så markerer du med musen områdene som du ønsker å fjerne bakgrunnen på. Her på dette bildet ønsker jeg å fjerne den hvite bakgrunnen mellom seletøyet til hesten. I neste fase skal vi velge områdene som skal være med på bildet. Som du sikkert så i forrige bilde, markerte PowerPoint buksen til damen i rosa, men vi vil gjerne ha med buksen på bildet vårt. Og nå er du ferdig. Som du kan se er bildet nå mye, mye bedre og ser mer naturlig ut som en del av presentasjonen. Du kan også gjøre bildet enda mer spennende ved å legge til skygge- eller gjenspeilseffekter. Her ser du også det ferdige bildet av mannen i dress og slips og sparebørsen. Det var alt vi hadde for i dag. Se flere PowerPoint-tips her på YouTube-kanalen vår. Hvis du likte dette tipset, så kan du abonnere på YouTube-kanalen vår, eller du kan gå inn på nettsiden vår og se flere tips der. Vi ses i en annen video.